I dag tenkte jeg skulle sminke bare halve ansiktet, sånn at det vises forskjell, rett og slett. Så nå skal jeg først starte med primer. Nå tar jeg øyeprimer. Det er Total Eye. Den er både primer og øyekrem og concealer i ett. Den er helt fantastisk. Den virker mot ringene i øynene, mot begge andre øynene. Det er solfaktor 35. Den kan brukes hele året, hver dag. Bør brukes hele året, hver dag. Den motvirker jo det jeg plages med, da. Begge under øynene, også sånn mørke ringer. Det er det som er greia. Og så er det selvfølgelig viktig å beskytte seg mot sola hele året. Den trekker jo gjennom de farlige solstrålene. Den trenger jo gjennom skyene, de er jo ikke bort. Sola er jo ikke helt bort, for den er bort. Det var Total Eye. Og så skal jeg ha på meg min primer, som heter Even Up. Den er også fra Color Science, akkurat som Total Eye. Jeg elsker det merket, for det er så rent, det er så giftfritt. Det kan brukes rett på medisinsk behandlet hud, faktisk. Den primeren, den har solfaktor 50, og så er det litt farge på den. Den har litt grønne farge, litt dekkende. I tillegg så jobber den aktivt mot pigmentflekker, sånne som man får etter med årene. Her, en der, en der, en der, en der, en, ja. Litt forskjellige plasser. Nå skal jeg prøve det kunststykket å bare ha på den her på halve ansiktet. Nå har jeg jo primet øyet, så jeg unngår øyepartiet. Jeg unngår det her. Allerede har primer da, det unngår jeg når jeg tar på meg denne her. Jeg vil like å bruke fingrene når jeg har på meg primer, for da synes jeg den smelter så godt inn i huden. Og så skal primeren sitte på noen minutter før man har på sminka. Sånn at den på en måte, oi, kom det litt lenger ut her. Sånn at den på en måte får blenda ordentlig inn i huden. Smelter den i huden, så mens den gjør det, så går jeg ned og tar en kopp kaffe. Og så kommer jeg tilbake og sminker resten etterpå. Da har jeg vært ned og drukket kaffe, mens primeren har fått satt seg. Så har jeg primet den siden av ansiktet, og skal sminke den siden av ansiktet. Og jeg skal bare gjøre sånn vanlig hverdagssminke i dag også. Det er litt sånn, jeg gjør det enkelt de fleste dagene. Jeg liker egentlig ikke å bruke så lang tid på sminkingen, så jeg bruker mye lengre tid når jeg lager video, men når jeg sminker meg, da bruker jeg som regel 5 minutter. Fordi jeg bruker bare en lett hverdagssminke, som gjør at det på en måte ikke syns så godt at man har sminket seg, selv om det syns at man har sminket seg. Det er ikke veldig sterke farger. Jeg bruker litt dempet farger. Når man begynner å få gammel hud, og sånn hud som henger litt, og hud som skrukker seg, når man dytter på den, så blir den der, liksom. Da er det lurt å begrense bruken av glitter. Man sminker seg annerledes når man er voksen enn man gjør når man er ung. Man kan ikke sammenligne sminketeknikkene, for det blir noe helt annet. Huden er annerledes, ansiktet er annerledes, det blir ikke det samme. Jeg har hatt døtrene mine til å sminke meg, sånn som jeg sminker seg selv, og da ser jeg ikke ut. Sånn kunne jeg sminke meg også da jeg var 20-25, liksom, men som en middelalderende dame i 50-årene, jeg er 56 år nå, så kan ikke jeg sminke meg sånn som en 20-åring sminker seg, fordi huden er annerledes. Så jeg starter med en helt lys øyenskygge som base. Og da tar jeg det langs hele øyelokket. Det er sikkert mange som er uenige med meg i måten jeg sminker meg på, og det er greit. Lag din egen sminkevideo, vis frem hvordan du gjør det. Det er kjempespennende å se hvordan andre gjør det. Men for meg så funker det godt med en lys underlagssminke over hele øyelokket. Jeg har egentlig ganske åpne store øyelokk, men så begynner jeg å få hengehud. Og for å motvirke hengehuden, da, så sminker jeg det mørkeste her, midt på. Da jeg var ung, så sminket jeg det mørkeste langs øyekanten og langs hele globelinja, liksom, nedover. Nå er det mer fram fra globelinja og opp. Jeg skal ikke ha så veldig mørkt i dag. Jeg tar bare en lett brunrosa opp på kanten her. Jeg presser den inn litt sånn, og så skal jeg børste av overskuddet etterpå. Og så tar jeg liksom opp fra kanten på øyet og opp. Hvis jeg sminker meg liksom sånn bortover her,
da får jeg liksom øyeheng. Det er jo sånn som man kan gjøre når man er ung, men når man begynner å bli voksen og ting allerede henger, så skal vi være forsiktige med å forsterke henging da, ved å sminke bortover her. Så jeg sminker fra kanten og opp. Jeg setter litt av den rosa, brune rosa som jeg bruker i dag, da, og så går jeg bortover sånn med den. Det er egentlig det jeg vil ha av øyenskygge i dag. Jeg tar litt av den samme også under vippekanten, fordi før så kunne jeg bruke noen mørk eyeliner og sånt under, og hvis jeg gjør det nå, så blir det rett og slett for hardt, og jeg trekker øynene mine ned. Men jeg setter litt av den samme rosa fargen langs kanten her, med en tynnere kost. Så det er egentlig bare for å markere linjer rundt øynene. Ofte så kan jeg også bruke mørkere farge som en sånn liten markert stripe langs kanten der. Jeg har litt lyst til å gjøre det i dag, og i dag så har jeg litt lyst til å bruke lilla. Så setter jeg litt lilla her. Akkurat der hvor øyet mitt er tyngst. Akkurat der hvor det henger mest. For å få det til å på en måte gå innover da. Det er litt sånn teknikker man lærer seg når man blir eldre. Man både lærer hvordan ens eget ansikt fungerer, og litt om hva som ser greit ut. Og så blender jeg det ut med en litt stor og god kost. Ofte så sminker jeg meg også med den store kosten her, fordi jeg bare skal ha et lite touch. Jeg synes den er så deilig. Det er det jeg har av øyenskygge. Og så bruker jeg eyeliner. Jeg bruker wet liner. Jeg har ikke svart, for det blir for hardt for meg, synes jeg. Så jeg bruker mørkebrun. Jeg har det her er lokket, så jeg bruker liksom det som havner i lokket. Og så beter jeg det, så har jeg den nydelige, tynne, fine kosten her. Den blir veldig tynn når jeg dypper den i eyeliner, som nå er våt. Og den liker jeg godt. Den setter en god strek for meg. Jeg går som regel omtrent fra midten av øyet og ut. Så blir streken liksom mørkere og mørkere, lenger ut mot kanten jeg kommer. Jeg har ikke, før så kunne jeg liksom dra den oppover og sånt, og det kan jeg gjøre nå til festsminke, men til hverdagssminke så gjør jeg ikke det. Jeg må også være litt forsiktig med å lokke opp øyet helt nå, for nå er det vått. Og hvis jeg lokker opp øyet mitt nå når det er vått, da smitter den eyelineren av. Sånn er det når man har litt voksen hud. Nå skal jeg konture litt her, og jeg bruker en bronzer til det, en pudderbronzer, for jeg liker fargen, jeg liker å gjøre det litt naturlig. Jeg har mine fargetoner. Jeg kan bruke sånn gråbeige konturing også, det gjør jeg gjerne når jeg bruker flytende make-up, men i dag skal jeg bare bruke pudder, og da bruker jeg pudder til det også, og da setter jeg en strek her, sånn omtrent fra toppen av øret og mot munnvika. Jeg går ikke så veldig langt fram, fordi jeg har egentlig ganske markerte kinnbein, så jeg trenger ikke å dra det så langt fram. Og så vi som begynner å få voksen hud, da vi får jo også at det begynner jo å henge her. Så da lager jeg en strek langs kjevelinja, som da er rett i overkant av det henget. Så fyller jeg på litt på undersiden med litt farge. Det ser veldig mye ut nå, ser det som er skjegg, men jeg skal jo tone den etterpå. Og så vil jeg lage en liten strek langs nesa, ikke så mye, for jeg har ganske rett smal nese, så det er ikke noe, jeg har ikke noe behov for å på en måte endre på fasongen på nesa mi. Og så tar jeg litt oppå toppen her. Det her er da en myk, god, rundspiss kost. Jeg har ikke noe fancy navn på kostene. Jeg tar ikke her sånn som de ungdommene gjør. Jeg tar ikke å legge noe mørkt her, fordi her på oss som er voksne så går det naturlig inn her. Vi mister jo så mye underhudsfett når vi blir eldre, sånn at til oss så går det naturlig inn. Jeg skal blende ut resten med foundationpudret. Men først skal jeg ha på meg mascara på det øyet som jeg nå har jo eyelineren tørka. Så da bruker jeg vippetann. Og så bruker jeg Color Science mascara. Jeg liker den veldig godt. Den er ikke vannfast. Den er lett å få av.
Men den sitter ganske godt gjennom hele dagen allikevel. Jeg går jo mye med munnbind på jobb. Og da er det greit at ikke maskaren, munnbind og briller liksom, og da er det greit at ikke maskaren rinner utover. Og den her holder seg veldig fint på plass. Så det er lett å få på blikket så kladdet. Jeg liker ikke klumpet maskara, jeg liker ikke for mye maskara. Ikke til hverdags i hvert fall. Til fest så kan jeg jo limpe og løslippe, og da er det jo bare artig at det er litt mye. Men til hverdags så liker jeg å ha et mer dempet uttrykk da. Jeg har ganske lange gode vipper selv, så når jeg bruker vippetang og maskara, så er vippene mine helt kurant. Sånn. Og så skal jeg ha på puder foundation. Jeg har fast foundation. Det er også fra Color Science. Jeg liker den fargen her som heter Light Beige. Den passer til min hudtone. Jeg kakker den løs, fordi hvis jeg gjør sånn i den faste, da lager den sånn, da blir det sånn hardt belegg på den. For da aktiverer man den. Men den skal aktiveres på huden, ikke i boksen. Så jeg gnir den inn i huden i stedet for. Gnir ikke så hardt under øynene, bare litt sånn rulle den forsiktig på her. Så fikk jeg jo dempet den concealeren, ikke concealeren, den, jo, concealer, kontur, kontur heter det. Konturing, streken med en gang. Og likens her så går jeg litt nedover for å blende det rolig ut, sånn at det ikke blir sånn hardt. Halvstrek. Jeg liker ikke stripe av sminka mi. Jeg liker sminka til Color Science fordi den er så myk å få på, den er så enkel å få på, den er så for gammel hud da, voksen hud som har litt rynka, så legger den seg ikke, det blir ikke kakerynka av den. Nå har jeg en sånn palett her som dekker over ujevnheten, misfarging av huden. Jeg har en misfarging på brynet, fordi brynet mitt er grønt til kanten her, fordi vi driver og fjerner en mislykka bryns tatovering, sånn, jeg mister alle ordene i dag, jeg har ikke ord i dag. Jeg har fått sånn tatovering som er fin der, men på det øyet så ble det mislykket, så når jeg fjerner det med laser så blir det grønt først. Sånn, nå er det ikke grønt lenger. Og så er det pigmentflekken min. Da bruker jeg den midterste på den. Den blender, eller den dekker både brunt og blått. Sånn, nå ser vi ikke den lenger. Og så bruker jeg den samme inni kroken her, hvor jeg er litt lilla. Hvor primeren dekker ganske mye, men ikke alt. Og så fortsetter jeg i den streken her under øyet, som er den blå. Den blå streken, den blå skyggen. Det blir skygge under øynene mine. Så bruker jeg den lysesten her. Litt nedover her. For jeg skal ha litt grønne highlight her, men ikke med glitter. Ikke med noe glans. Siden jeg er en grown up woman, så skal ikke jeg ha noe glans. Da tar jeg litt oppå det her, og så dekker jeg det enda bedre. Og så fikk jeg lyst til å ta våre litt langs kanten her, bare for å løfte brynet litt til. Sånn. Og så har jeg en highlighter. Uten glitter. Men det er litt glans i den. Også fra Color Science. Jeg bruker en liten, smal og litt stiv kost. Sett på litt på nesetypen. Så litt sånn Pinocchio-nese. Også litt langs siden her. Nå skal jeg egentlig bare ta halve nesa, så da skal jeg jo ikke ta på hele. Egentlig skal jeg ikke ta der eller. Men whatever. Også bruker jeg den i kanten over brynet her. Kosten her kan jeg også bruke på flytende sminke, men den funker på begge deler. Altså bare pette det inn i huden, liksom. Sånn. Så har jeg også en
annen kost som jeg liker å bruke på den her. Til å få litt oppå her. Egentlig så gjorde jeg det litt for tidlig nå, for der ville jeg egentlig ha rouge først. Så nå skal jeg oppe meg rougen min. Jeg bruker en pudder rouge som ikke har fått tak i lenger, så den skal ikke merkes før, men jeg liker fargen godt. Jeg bruker også ofte rosa, men den her er litt sånn brunrød, litt sånn rustfarga, varm. Og jeg setter rougen ganske høyt opp på kinnbeinet, trekker den oppover, ikke så langt inn og ikke nedover her, for der går det inn nok for meg. Litt grønne på nesevingen for å få litt farge. Sånn. Dette området er et sånn problemområde for alle oss voksne, så der må vi være forsiktige med hvor mye sminke vi setter på, rett og slett. Og da vil jeg bruke den highlight-greia og bare lysne oppå her, sånn oppå kinnbenet for å trekke, for å fremheve da, og få lyset til å dette på det som på en måte man vil fremheve. Og så hvis du setter blank highlighter på det du prøver å dekke, så fremhever du det jo i stedet for. Så sett blank highlighter på det du vil, det som du er fornøyd med, det du vil ha fram, og mørk på det du vil gjemme. Jeg bruker den her på brynet mitt, så jeg bare prøver å tegne på noen få hår her da, så hvor det egentlig var tatovert. Tatovering som ikke var noe fin, altså brynstatovering. Jeg husker ikke hva det heter heller. Nei, der skulle jeg jo ikke sminke. Sånn. Da har jeg sminket den siden og ikke den siden. Børste av overskuddet med en stor kost. Skal ha på leppestift på halve munnen. Skal vi se om jeg får til det. Bruker veldig sjelden leppestift egentlig. Jeg liker meg slipgloss. Og så bruker jeg ikke så mye lipliner heller. Tar det rett på. Det var dagens sminke. Hvis jeg hadde vært ferdig nå, jeg skal jo sminke andre siden, men hvis jeg hadde vært ferdig nå, så hadde jeg brukt den sprayen her, og så sprayet den ned. Sun Sisters ser en hverdagsmakeup ut. For en dame på 56 år. Så jeg har jo ikke forandret trynet, liksom. Jeg har jo meg, det er jo samme ansiktet. Det er bare litt farge. Og litt fremhevet av de trekkene man liker, og prøvd å skjule det man ikke liker, sånn som ødelagte bryn og ringene i øynene og sånt, og hengende kjake. Det var dagens.